Oh yeah, I will be all set. I have a set. Well, if not, thanks for letting me know. Thank you.
comprar o mar. Ingen problem med å hevde seg i blant resten av gjengen. Kjører litt fortere. Åja! Det går mot det da. Det er bra med Selene Sensrud, at du strakk inn seg i blant. Det er de som søtter. Det er roper. Oi, oi, oi.
Ja, det är fortsatt vi gick igen. Yeah.
Og Lunderød snører seg bort. Jeg burde også ha Tobias. Og Tobias prøver en attack hele tiden. Der åpner seg at Tobias kommer på muren. Jeg går på himmelen og der smelter det. Yeah.
bare seg mitt folk. Kristian Lev, Norges Det er bare
Det vi er ute på siste runde, vi tar imot!